Nei, men hei, er det du? Kom bort litt, så skal jeg fortelle deg et eventyr. Det var en gang i et land langt, langt borte at det bodde en padde. En stor og feit og lysebrun padde. Den bodde på et vannliljeblad. Det var et uheldig valg av bopel for padda, som aldri hadde lært seg å svømme. Men padda var velsignet med en særdeles lang og fleksibel tunge, og den hadde aldri trengt å flytte seg noe sted for å skaffe mat. Hele sommeren satt han på padderumpa si og plukket ned insekter fra lufta med tunga. Deilige, saftige fluer, smakfulle sommerfugler og tykke humler stod på menyen. Både til frokost, middags og kvelds. Padda levde godt, og den hadde god appetitt, og vokste seg større og større og større. Vinteren kunne godt bli lang, og da var det godt å ha en stor og mett mave. En dag sola varmet ekstra godt, og himmelen var blåere enn vanlig, hørte padda lyden av en diger humle som nærmet seg. Den skulle akkurat til å slenge ut tunga og fange seg nok en godbit, men i øyekroken så padda at det var ingen vanlig humle. Som i sakte film kom humla flyvende. Det kom svevende inn i sydfeltet til padda. Padda måpte, og med tunga hengende ut av munnvika så han ikke videre sjarmerende ut. Det var den vakreste humla padda noen gang hadde sett, som nå liksom hang i lufta over vannlillebladet. Og den så ned med et mildt blikk. Lyset strålte rundt den lodne kroppen, og formet en slags lysende ring rundt hodet dens. Den hvilte de vennlige øynene sine på padda, og så sa den til slutt: Jeg har kommet for å gi deg et råd, padda. Har du sett hva som har skjedd med vannlillebladet ditt? Padda brukte noen sekunder på å komme til seg selv igjen, men så fikk den fram. Hva mener du? Du spiser og koser deg, og blir tykkere for hver dag som går. Nå sitter du allerede med rumpa i vannet, og snart klarer ikke vannlilja å holde deg oppe lenger. Det er på tide å ta et valg. Padda kikket ned, og ganske riktig. Bladet lå tungt i vannet under vekta av den massive kroppen. Hva skal jeg gjøre, velmenende humle? Du må slutte å spise så mye. Du spiser mer enn du har godt av, og det vil ikke ende godt for deg. Hør mine ord. Men hva om jeg ikke har spist nok enda? Hva om jeg blir sulten igjen før vinteren er over? Det risikerer du, men du kan ikke svømme. Så hva synes du er viktigst? Eksistensen eller konsumet? Og i det øyeblikket skjønte padda hva den måtte gjøre. Det var helt innlysende. Og den var svært takknemlig og rørt over å være så velsignet at humla hadde blitt sendt til den. Den spiste straks hele humla. Bladet sprakk, og padda sank til bunns og drukna noen sekunder senere. Eller har du en annen slutt? Hva tenker du?